Hei! Jeg håper det står bra til med deg. Tusen takk for at du bidrar til å redusere smitte av koronaviruset. Hverdagen, den er annerledes for mange av oss nå. Alle skoler, barnehager og fritidsaktiviteter i hele landet er stengt, og vi må ha heimeskole i en periode. Dette gjør vi for å passe på at koronaviruset ikke skal spre seg videre. Akkurat nå så er jeg glad og jeg er takknemlig for at du er hjemme så mye som du kan. Du gjør en viktig innsats for alle som ikke tåler å bli syke, og for sykehusene våre. Jeg vet at det for mange er kjedelig å være hjemme. Jeg vet at du gjerne vil treffe venner eller kjæreste. Og kanskje er det noen som savner de voksne på skolen. Tusen takk for at du likevel er hjemme, og at du følger rådene som vi får fra myndigheter, og du får fra skolen om at du skal være hjemme og ikke være for tett på andre. Og så vil jeg si tusen takk til alle de flinke lærerne deres, som er kjempeflinke til å finne opp nye undervisningsmetoder og holde kontakt med dere. Og du, vær litt ekstra snill med foreldrene deres nå. Nå er vi helt avhengig av at de hjelper oss med å legge til rette for god læring. Tusen takk til alle føresatte der ute. Du kan hjelpe til med å hindre smitte ved å vaske hendene dine og holde avstand til personer som hoster. Finn gjerne ditt eget alternativ til å gi folk en klem når du møter deg. Du lurer kanskje på om du kan være med vennene dine. Du kan ha en eller to venner som du møter gjennom hele perioden. For noen så er det kanskje ikke bare kjedelig, men også vanskelig å være hjemme. Dersom du har det vanskelig, ta kontakt med en voksen som du stoler på. Eller ring 116-111, alarmtelefonen for barn og unge. Koronaviruset har gjort at vi er i en akutt situasjon i Norge. Men det kommer til å gå over. Ting vil bli som vanlig igjen. Vi vet bare ikke hvor lang tid det vil ta. Derfor er det fortsatt viktig å holde kontakten med venner og familie. Det kan vi for eksempel gjøre ved å bruke sosiale medier eller ved å ringe hverandre. Ring en venn, bruk Snapchat, FaceTime, Skype eller vær sosial på andre måter. Og viktigst av alt, ring noen som du tror trenger deg nå. Nå er det viktig at vi alle hjelper hverandre og vise omsorg for hverandre. Dette, det får vi til sammen.